Hei, jeg heter Mari, og jeg kommunikasjonskonsulent i Norske Kunsthåndverkere. Og i dag så skal jeg vise dere hvordan det kan opprette en portfolio i NK sitt kunstnerregister. Og underveis så vil jeg gi dere tips til hvordan portfolioen kan bli best mulig. Kunstnerregisteret er et gratis tilbud for NK sine medlemmer. Og det blir brukt aktivt av konsulenter og kuratorer. Når du er på NK sin nettside, så trykker du på «Min side», og så trykker du på «Rediger min bruker». Det første du må gjøre før du arbeider med portfolioen, er å legge inn kontaktinformasjonen din. Det er viktig å ha denne informasjonen på plass, slik at kuratorer og andre som bruker NK sitt kunstnerregister enkelt kan se hvordan de kan komme i kontakt med deg. Jeg har fått lov til å låne materialet fra min kollega Andrea Scholze. Hun er kunstner og har dermed allerede en portfolio i NK sitt kunstnerregister. Så jeg har fått lov til å låne litt bilde og tekst av hun, som jeg kan bruke for å demonstrere det her for dere. Av kontaktinformasjon så er det bra å legge inn navn, bostad, telefonnummer, lenke til nettside og sosiale medier, CV, materialet ditt og mailadresse. Pass på å laste opp CV-en din som PDF og ha navnet ditt pluss oppdatert årstall i titelen. Her er det lurt å gå inn regelmessig og oppdatere CV-en, etter hvert som du kan fylle den ut med nye prosjekt og andre ting. Når dette er gjort, kan du gå videre inn på «Rediger portfolio». En portfolio i NKs kunstnerregister består av fire hoveddeler. Det er profilbilde, beskrivelse, bannerbilde og prosjekt. Øverst inne på portfolio kan du først legge inn din region. Det første vi tar for oss, det er profilbildet. Profilbildet i NKs kunstnerregister er kvadratisk. Det betyr ikke at bildet du laster opp må være kvadratisk, men det kan være lurt å ha i bakhovet med tanke på utsnitt. Vi i NK anbefaler at du velger et godt bilde av deg selv som ser profesjonelt ut. Helst ikke mobilselfie eller dårlig oppløsning. Mange tenker nok at et profilbilde kun skal vise ansiktet ditt, men vi vil anbefale å ha et bilde der du enten er sammen med et verk eller i studioet ditt. På den måten får de som er på utkikk etter kunstnere å samarbeide med et inntrykk av hva du jobber med. Det er viktig at ansiktet synes godt, men man trenger ikke nødvendigvis å se rett inn i kamera. Vi vil også anbefale å unngå bilder av deg selv med barn, kjæledyr eller med for eksempel solbriller på. Under beskrivelse kan du legge inn en artist statement eller en liten bio. Eller begge deler, om du vil det. Når du har lagt inn teksten din, er det viktig å sjekke at formateringen på teksten er riktig. Det kan ofte bli feil hvis du har kopiert teksten fra en nettside eller et annet dokument. Dersom formateringen ikke er lik, så kan du enkelt fikse det på denne måten her. Da trykker du på «Vis kun kildekode», og så ser du inn i teksten her om det ligger masse symbol som ikke skal være der. De kan du rett og slett ta vekk, sånn at den eneste teksten som er igjen er den du har skrevet.
Når du har tatt vekk alle symboler, kan du gå tilbake og trykke på «Slå på rik tekstredigering», og da vil du se beskrivelsen din ferdig i riktig format. Som bannerbilde anbefaler jeg å bruke et fint detaljbilde fra et av verkene dine. Her er det viktig at bildet er i god kvalitet. Når man velger ut bannerbildet, kan det være lurt å leke seg litt og prøve ut ulike bilder og se hva du synes ser best ut. Man kan selvfølgelig bytte ut bannerbildet når man føler for det. Et prosjekt kan være en serie arbeider med samme tema eller lignende som du har jobbet med over en periode. Det kan også være et enkeltstående verk eller et utstillingsprosjekt. Når du skal legge til et prosjekt, er det fire ting du må legge inn. Prosjekttittel, dato, beskrivelse og bilder. Prosjekttittel kan være navnet på en utstilling eller et prosjekt du har gjort. Under dato skriver du årstallet for prosjektet. Under beskrivelse kan du legge inn en kort og konsis tekst om prosjektet. Her er det lurt å passe på at teksten ikke blir for lang, og at formateringen på teksten er riktig. Det gjør du på samme måte som tidligere. Dermed er det på tide å legge inn bilde. Vi anbefaler å ha minimum 3-4 bilder per prosjekt. Det beste er om du har totalbilde i tillegg til detaljbilde. Det er generelt viktig å ha gode bilder i bra kvalitet i portfolioen din. Husk å legge inn bildetekst per bilde, der du fører opp tittel på verket og krediterer fotografen bak. Det er generelt ekstremt viktig å kreditere fotografen bak bildene dine. Her er det også viktig å undersøke hva slags avtale du har med fotografen, slik at du er sikker på at du har lov til å bruke bildene i portfolioen. Som en del av prosjektet har du også mulighet til å legge inn en link til en video. Her vil vi anbefale å legge inn proffe videoer som ser bra ut. Det kan for eksempel være en episode av Kunstnerbesøket, en film fra serien Kunstnerverk blir til, eller en utstillingsvideo som galleriet eller museet har lagd. Husk å trykke «Oppdater prosjekt» før du går videre til neste redigering. Når du har lagt inn prosjektene dine, er det viktig å legge dem i kronologisk rekkefølge. Da legger du de nyeste prosjektene øverst og de eldste prosjektene nederst. Det gjør du ved å klikke og dra prosjektene opp og ned. Til slutt er det viktig å huske å trykke «Lagre». Her kan du også huke av på om du vil at portfolioen skal synes eller ikke. Dersom du jobber med å oppdatere portfolioen over flere bolker, så kan det være lurt å trykke på «Avpubliser» mens du arbeider. På den måten vil det ikke være mulig for folk å komme inn på portfolioen din og se det halvferdige arbeidet. Sånn, da har jeg lagd en portfolio for Andrea. Jeg håper denne filmen her var til hjelp for mange. Dersom du har noen spørsmål, kan du alltid ringe oss eller sende en mail. Og dersom du ikke er medlem av NK, så kan du gå inn på nettsiden vår og lese mer om medlemskap der.